ned i djupet. Opp langs kysten. Og ut i storhavet. Havpodden, en HI-podcast. Ja, en hummer er jo en tifotskreps som har, man kan nesten kalle det et levende fossil, men det er ikke helt korrekt, men den har jo levd i havet vårt i uminnelige tider ganske uforandret. Dette er Alf Ring Kleiven. Han forsker på hummer og held til på havforskningen sin stasjon Flødevigen utenfor Arendal. Den kan spise veldig mye, både dødt og levende, sånn at den har en funksjon som en sånn litt... renser av havbunnen og tar en viktig funksjon der på å spise og rydde havbunnen, kan man si. Den har egentlig ikke så mange naturlige fiender, i alle fall når den har blitt litt stor, men det er klart når den er klekka og er larve og flyter rundt i vannmassene, så er den attraktivt bytte for mye fisk og lignende. Og så er det jo når den bunnslår seg, altså når larven da har vokst seg passe stor til å trekke ned på bunnen, så har ikke det beskrevet vitenskapelig før den blir større enn en fyrstikkeske. Så det er ingen som har funnet europeisk hummer i naturen på mindre enn en fyrstikkeske. Så det er ganske fascinerende, så de gjemmer seg nok ekstremt godt for å unngå å bli spist av andre dyr før de blir store nok til å kunne bevege seg fritt og jakte andre igjen. Og på mange måter så lever hummeren et godt og ikke minst langt liv, mener Alf. Nei, så lenge du holder deg inn en teine så har du jo et godt og langt liv da. Det er jo det som er fascinerende med hummer, de kan jo bli veldig gamle. 60, 70, kanskje 80 år gamle kan hoer bli. Og det gjør dem også sårbare for eksempel fiske med at de bruker flere år bare på å bli kjønnsmodne. Sånn at, og det gjør det sårbart for fiske for at de skal kunne produsere egg og larver. Skal de kunne gjøre i veldig mange år, men får de ikke sjansen til å bli store, så blir det få avkom for neste generasjon også. Hummeren sin største fiende, da er oss. Og vi ser på hummeren som luksusmat. I alle fall i dag, for det har ikke alltid vært sånn. I tidligere tider så var jo ikke hummer sett på som menneskemat. Det står jo i tidligere skrifter at den kunne både brukt som gjørsel på jordene og hva det skulle være, men den kunne også spises av mennesker. Men det var først på 1600-tallet at nederlenderne fikk øynene opp for at det var mye hummer i Norge og lærte opp nordmenn til å begynne å fiske hummer. Og da begynte den eksport til Europa med hummer, levende fangst av hummer, og det ble et veldig viktig fiskeri de neste århundrene i Norge langs kysten. På hummerfiske og eksport både til Europa og Storbritannia og lignende. Stort fiskeri, store inntekter, men allerede for et par hundre år siden så en også et kommende stort problem, overfiske. Og etter hvert ble det også innført for eksempel sesongregulering og minstemål, og da var jo minstemålet på 21 centimeter første gangen på 1800-tallet. Så det er mye som har endret seg siden det, men allerede da var diskusjonen på behov for reguleringer. Opp gjennom året har reguleringene blitt flere og flere. Det ble innført en rekke nye reguleringer i 2008, og fra det tidspunktet så kom jo for eksempel vern av rognhummer inn, som vil være et viktig bidrag fremover. Altså når vi ikke fisker hummer med utrogn, så får de sjansen til å klekke de egga og sikre nye generasjoner med hummer. Men så ble det også redusert antall teiner per person. Det ble kuttet ned på hvor lenge du kan fiske gjennom sesongen. Det ble innført fluktåpninger, så små hummer kommer seg ut, og minstemålet ble økt også her i Skagerrak fra 24 til 25 centimeter. Så når det er likt som på Vestlandet, der var det allerede 25 centimeter. Da. I 2017 så ble det også innført maksmål på hummer i Skagerrak. Vi hadde foreslått at det skulle innføres i hele landet, men foreløpig er det bare blitt innført i Skagerrak. Og det er fordi vi ser at når vi verner rognhummeren, altså det er jo hoene, og de blir større, og nyere forskning viser at store hoer trenger store hanner for å fylle spermsekkene sine. Så hvis vi fisker opp alle de store hannene, så kan det også gå ut over reproduksjonen i bestanden. Men likevel... Bestanden er på et historisk lavt nivå, og det har den egentlig vært i lang tid.
I en ny studie viser Alf og kollegene hans at hummerbestanden har gått ned med 92% siden 1928. Og hva i alle dager er det egentlig som har skjedd? Ja, enkelt forklart er det jo jevnt og kontinuerlig overfiske. Vi mennesker er jo veldig flinke til å jakte, og hvis vi ikke får reguleringer på plass, så er vi ganske flinke til å ødelegge natur. Og det som har... Vi har jo sett vi er jo heldige, vi har jo en lang tidsserie på hummerfiske. Allerede i 1928 så begynte kolleger her i Flødevigen å sende ut standardiserte skjemaer til fiskere som fylte ut etter hver sesong hvor lenge de hadde fisket, hvor mange teiner de hadde fisket med og hvor mange hummer de hadde fått. Og det har jo fortsatt fram til i dag. Og det er ikke så mange arter, fiskearter vi har så gode tidsserier på. Og det gir oss en unik mulighet å dypdykke litt mer inn i hva har skjedd her. Og vi visste allerede fra de dataene at bestanden hadde gått ned med rundt 70%. Men det vi regner ut er jo hvor mange hummer du får per teine per dag, i snitt per år. Og så ser vi på den trenden over tid. Men det vi ikke har tatt med i modellen tidligere er jo at en teine i 1928 er jo ikke det samme som en teine i dag. Den er mye mer effektiv, så vi satte i gang med en kartlegging og intervjuet eldre fiskere med lang erfaring om hva slags type teiner som har blitt brukt gjennom historien fra 1920-tallet og fram til i dag. Og så fikk vi tak i de ulike teinene som vi så dominerte, og så gjennomførte vi et prøvefiske med de teinene. Og da så vi jo at de moderne skottetegnene vi bruker i dag er opp til 3 ganger så effektive som de som ble brukt på 20-, 30-, 40-tallet. Og da har vi justert tidsserien utifra det, og da ser vi at bestanden har gått mer ned enn tidligere antatt, og at fangst per enhet innsats av hummer per teine per døgn er redusert med over 90%. Betyr det rett og slett at hvis min onkel sier han alltid har fått like mye hummer som han gjør i dag, så kan han bli lurt, rett og slett fordi teinen har blitt bedre? Ja, vi blir jo blinde for det, fordi vi ser jo på hva som er i teina. Og hadde du gått ut med en skottetegne i 1930 og fisket med den, så hadde du fått voldsomt gode fangster. Men vi blir jo blinde på dette her, fordi vi ser ut ifra hva som er i teina og ikke... Måler du ikke tegne effektiviteten. Så hvor står vi egentlig i dag? Har toget gått fra stasjonen for hummeren, denne arten, som levde nesten uendret i så mange millioner år? Vi er jo så heldige at vi har nå et nettverk av fredningsområder langs kysten. Og de områdene kan man bare fiske med stang og snøre innenfor. Og flere av de områdene har vi fulgt opp og målt effektene på. Og de første fredningsområdene ble etablert allerede i 2006, og de har vi hatt forsøksfiske på hvert år, både innenfor fredningsområdet og i sånne kontrollområder som er åpne for fiske. Og fra 2006 og frem til i dag så har vi hatt altså en økning i kilo hummer per teine på 550%. Mens i kontrollområdene så har det ligget veldig stabilt. Så det viser jo potensialet i hummerbestanden og underbygger det argumentet vi har om at det var så mye mer før. Og det positive er jo at det responderer raskt med gjenvekst når vi slutter å fiske. Og da er det veldig sterke tegn på at det er fiske som er hovedproblemet, og det er det lett å gjøre noe med. Hadde det vært klima, ødeleggelse av habitater og lignende, så hadde det vært mer komplisert å gjøre lokale tiltak. Men når vi kan bare redusere fiske, så ser det ut som at vi kan få opp bestanden. Så det å få på plass et godt nettverk av fredningsområder for hummer, pluss at vi må ta ut mindre i de fiskede områdene, sånn at vi sakte men sikkert kan begynne å bygge opp hummerbestanden igjen, for nå må vi restaurere. Det er ikke å sikre et bærekraftig fiske, det er å restaurere og så få et bærekraftig fiske etter hvert. Havpodden er en podcast fra Havforskningsinstituttet. Denne episoden ble laget av Liv Eva Kirkesæter og Stine Homedal i samarbeid med Febril Film.